Jeg fikk en saks, mann. Kaptein, se, jeg fikk en saks. Wee! Hva? Hører jeg ett ord til om en forbanna kjeks, så får det med meg å gjøre. Det kan være en positiv ting. Kan du utdype? Nei. Noen skal holde seg unna. Skal ikke holde deg Det ble ikke så veldig positivt lenger. Hæ? OK! Kom hit. Du vil ikke ha... Pippin. Ja. Du vil ikke bli skadet. Nei, det er sant det. Ja. Jeg vil bare spise kjeks med alene i pre. Engelmann, Hei. gjør klar den sorte dame, vi skal på tokt. Takk til. Ja, kom igjen da, latsaver. Er dere dauer, eller? Skal vi være med? Hvor er Benjamin? Benjamin! Han er Kom! der. Benjamin! Det er ikke så greit. Benjamin! Vi skal på Jeg tokt! spiser Kom! kjeks. Vi må på sorte damer! Hva er det skal da? Gjøre klar den sorte dame til tokt. Kom hit. Åh, Jeg skal gjøre her. og Ok. nå... Sorry. Nei, jeg må... Nei, her var det vel ikke. Hva skal vi ta Jeg er så med? forvirret av dette her. Skal vi ta med tønner? Eller sekka. Jeg tror my vi God. kan ta med sekker, kanskje. Ja. Det er jo mye likere. Her var jo veldig mye vann. Skal vi ta med alt? Hva er ordrene? Jeg kan gå og hente Mattis. Skal ikke en du skal hente proviantene som står på proviantlista? Ja, ok. Kanskje... Isak, er det mulig å få mine gullmynter til å gjøre sånn på sølvmynter? Jeg kan ikke kjøpe noe med gullmyntene mine. Jeg kan få bruk for det, men finner fort ut av. Nei, du vet meg aldri. Ja. Oi, det var mye til det jeg hadde. Benjamin? Sånn, da er jeg klar, vet du. Ja, der er Benjamin. Benjamin? Hva Hva du tar med der? Hold kjeften! Hold kjeften, jeg Nei, hater pose, hater. Sånn, er den sorte dame klappet og klar? Jesus. Opp og ned, opp og ned. Hvis vi hadde fått fart på mannskapet, så Ja, men, hadde jeg svart ja. kan du ha med på mat? Få opp farten! Elendige latsaver! Ai, ai. Kom inn! Ok. Hæ? Hva er det? Kan du ha med på mat? Ja, fart er det tid hvis du lurer. God dag, Mattis. Jo, Hvis du ser i midterste tønna der. Vær så du være treig Vent da, jeg da. skal gi deg noe ekstra brød. Å, takk. For dypt. Unnskyld, Mattis. Så pussig. Jeg skal syke for. Midterste, der var maten i midterste Det er ikke tønna. mobbing, det er litt mer Ja. sånn... Jeg tror det betyr at alle må gå ombord. Hei, Benjamin. Skalken, hva er det du stapper i kjeften akkurat nå? Jeg har sprøstekt pille. Åh! Hør her, hvis ikke du lærer deg å lage ordentlig mat, så kommer du til å ha noe på planken. Ok. Det kan jeg også til feil, men jeg tar aldri feil. Det er meg, ikke sant? Og du, Det skal Det er jo meg, du vennen kan ikke lage det der. Det er kaptein. Jeg vil hen. Jo da. Nei, du må Jeg lage... må bare sjekke meg. Jeg har litt sånn navnbrød til det. Og så har vi fisk og kjeks. Men dere med det rottesuppe og alt med det? Nei. Skal kaptein skal jeg ta den? Kaptein skal få å kaste opp. Nei da. Ja, fint svar. Er det for noe bråk? Jeg har sjekket kaptein. Hvilket bråk? jeg tror han spiser kakerlakker. Ja. Hva er det? Får lukte beina dine. Det er sprøstekt. Åh! Er den sorte dame klar til tokt? Hei, hei. Ja. Nei. Oi! Jeg tror nok det, ja. Ja, katten. Au! Tror du. Hvor er... Å, der er Mattis. Hei, Mattis. Kjempeflink, Isak! Han hører Oi, ikke hvordan skal jeg komme meg ombord da? Kan noen dra Au! fortøyna?
Isak han Det kan er ikke 5 svømme. meter! Det er farlig. Kan noen drepe fortøyinga? Jeg får ikke lov å... Jeg kan ikke drepe det. Jeg kan dø. Men jeg kommer og redder deg. Jeg gjør det med Drepte du dette dykkjellingene? Vent. Jeg ser han. Hvorfor stopper du? Miss. Kan man sitte? Nei, Nei. Ok. hei Ram. Hei. Kaptein, la ditt vikte. Var det dumt sagt? Det er en liten øy. Ingenting. Det er en øy i hvert fall. Ja, men Det er jo det er jo mye skatte der. større øyesikte! Jeg kan se det. Men det er ikke den jeg vil ha. Tror jeg. Oi. Sånn hva? Vi skal ikke på den øya her. Vi skal på den øyen her. Nei. Skal vi da? Det er ikke så langt hjemme for oss. Pep! Ja. Pell opp i masta. Ja. Hæ? Hold utkikk. Skal bli kaptein.
Skal du Hæ? Land i sikte! Ja, men- Hvor? Pip, du feilet! Land i sikte, kaptein! Vel, Skal vi der? han feller. Kom igjen, elendige landsammer. Skal ikke, du sitter ikke på med meg. Kom her, begynn. Hva hvis du slapp litt av band? Dette kartet skal gullet være her. En annen plass. Mattis. Så, finn frem spader og begynn å grave. Riktig. Det gjelder deg jo, Benjamin. Og du vet det nå? Ja. Nå, ja. Men jeg har... dette. Mattis, Har vi spader? hodespalken Ja, der er nei, spader. skuta, eller? Har du ikke tatt med spade, Benjamin? Nei, jeg glemte det i huset mitt. Udugelige latsabb. Kaptein, jeg De holder... helvete da, Benjamin. Det Det er jo ingen kister. er meg! Guys! Det er ikke noe som... Mattis, du og meg? Hvor langt ned må vi? Unnskyld, Isak. Så dypt som det aldri før er grovet. Ja, det Jeg kan vet hvor langt det er se. gravet. Så hvor langt det er gravet. Jeg følger på matta. Oi! Å nei! Å nei! Det var... Går det bra med? Dødsstemt av oss Så det alle. var Isak. Ja, jeg er bare veldig våt. Ble du litt våt? Det var ikke noe... Jeg er litt... Mattis, har du en pickaxe? Ja. Noen ganger blir det våt. Captain, det var ikke noe Kaptein! Kaptein! mer informasjon om hvor den lå. Kaptein! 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 Det Kaptein! er jo... Skal jeg grave enda dypere? Jeg har ikke Ja, men hold fred. Aha, Fant du Jeg har ikke noe? pickaxe! Ta min da. Vær så god. Takk. Aha. Det ligner tomt her. Her. Og der. Åh, Hvor? nå virker spaden min igjen. Aha! Jeg har funnet på katten. Hva er det dere har funnet for noe? Oi, hva Åh! fant det? Vi fant det, En Susan. hel kiste, Vi sa ikke vi nesten fant det. full av gull. Hæ? Bring dette gullet trygt ombord på den sorte dame. Vi fant gullet, Isak. Det var Dere fant gullet, ja. Ja, det var her. Og masse sand og jord og... Isak, Skal jeg... kom deg opp! Før vannet kan ta deg! Ja, jeg er på vei, jeg er på vei. Jeg bare fikk så mye sand i øya. Kastet sand i øynene. Du måtte kaste det. Jeg spiser sammen. Jeg mener, da jeg var liten. Gjør ikke det nå, da. Altså, jeg føler jeg har sand i skoer, jeg har sand i skjorter, jeg har sand i bukter, jeg har sand i øya, i håret. Du, Det er 90% sand. Ta av hattene, så det er sikkert mye av. Og skoene mine er fylt av vann. Jeg har fulgt oss sånn i skoene mine. Det. Uff. Jeg må bare... Vent litt. Er alle ombord? Jeg master deg. Jeg tror jeg har mer. Der er alle mann ombord, Det Mattis. er litt steiner i ro... Da! Oi, oi. Der kaster vi loss. Kom deg opp i massen og heis alle stein. Ja, men da må... Ok. Sa det til deg, Benjamin. Jeg fikser det, Mattis! Pippi på vei! Skal ikke. Er det noe... Skal servere noe mat? Ja. Kan du åpne uka? All good, Eller døra? Mattis. Eller- Hva du har tenkt å servere? Nan. Ja, men hvilken mat har du tenkt å servere til dem? Nan. Nan? Ja. Og kjeks til dessert. Ja, for å se om de er sultne da, når det kommer. Vi vil nok få stoppe litt på vei for å... Benjamin, Ja. pill deg ned på dekk og se til at kanonene er klare. Man vet aldri Riktig. hvem man kan møte her ute på grashavet. Hold deg unna, drittøy! Fikset! Ja. Sjekker. Skal vi se. Se om vi har noen kanonkula. Vi har det, ja.
Ja, Mattis. Kom deg frem opp på bakken og hold utkikk mot grunt vann. Ai. Ja, ikke sant? Ja, det er grunt der, Mattis. Au. Jeg datt ned. Der var det grønt. Jo, kaptein! Kaptein. Går det bra, Benjamin? Nei! Hva skjedde? Jeg ble slått ned. Hvem er jeg møtt? Åh, uff da. Ja. Jeg kjøpte disse seilene fra Wish, så Skalken. håpet jeg bare, I guess. Hei, Skalken. Ja, Hvordan går det med mat? den er ferdig. Er den ferdig? Skal jeg se fra at det er mat? Ja, nu? jeg skal ringe Bjella. Ja. Kaptein? Ja, bestemor. Kaptein? Benjamin, du sa vi skulle Maten er klar. Skalken har seil. laget mat. Han er ferdig med å lage mat. Det står Made in China. Hva med bordet? Nei, han lyger, selvfølgelig. Ja, Mattis har hatt Jeg den lurer ikke, Benjamin. bordet. Du kjøpte det fra Det Wish. var han som tok det Skyt han rett, siste. sabellangemann! Vi trenger bord og stol her, sånn som vi hadde sist. Ja, men jeg er Og sulten. følge opp det. Ja. Fiks. Du som tok Magi! det av det. Husker du er kristen, du kan dette. Har du oppgradert stolene, Det virker sånn. Mattis? Ja, Hvor bitte mye litt. koster det? Ja, det var sånn tilbud, skjønner du. Jeg skal Ja. hente kaptein og Dem. Jeg skal ringe Bjella og si til alle sammen. Oi. Ja, vent, ikke helt ennå. Vent. Jeg må Hæ? gjøre klar kronen på verket til kongen på her. Skal vi se. Ja, det må man gjøre. Det er lurt, Mattis. Vent da, det blir gitt en rød stol eller en gull. Oi. Jeg skal banke på Eller bare gi en dødningshode. Det vet Kaptein. alt, det passer han perfekt. Kaptein. Hva du ser Bord og på? stol er klart, og det Jeg er maten sulten. er klar. Jeg er bare, jeg er for... Hvor er langemannen? Vi står for kapteinen. Vi står for kapteinen. Ingen har suttet seg før kapteinen har suttet seg ned. Jeg er sulten. Håper det er godt. Så det blir da en torettersmeny. Åh. Vi har først hovedrett, og så dessert. Jeg rakk ikke å lage forrett. Ja, det går sikkert opp. Det var jo litt lite mat i dette da. Ja, det blir flere. Oi, Skal ikke sorry. ha Det var mer så. mat. Riktig. Ja. Brød er ikke nok på en pirat. Veldig god mat. Takk. Kan du lage av det? Jeg tok og gikk til slakteren på markedet, kjøpte litt bacon av han, og så gikk jeg til vertshuset og kjøpte litt nan. Ja, jeg skal bare gjøre klar desserten. Den står i ovnen, skjønner dere. Nå er jeg spent. Jeg er spent selv, da. Ja, det ser ut til at det er noe godt, for en gangs skyld. Jeg bare... Jeg er sulten. den vinken. Hva er det Så så på? desserten blir da kjeks med litt tjukk kakao på. Kjeks! Yes! Vent, Her hør så. er kjeks. Jeg skal bare... Hæ? Gi meg. Please. Jeg fikk kjeks Hør, først. hør. Sånn, jeg måtte bare hente Det- litt mer du i får, du tilfelle får. folk ville Se. ha. Åh. Åh, jeg fikk kjeks! Ja. Ingen våpen attende mot matbordet. Ja vel da. Hei, Hvor Nathan. Jeg kommer tilbake langt nå. Der. Jeg, De er rett fra ovnen, altså. Da har vi så sammen. Kjeks! Vent, jeg skulle ikke si Det var det. litt brune, klissete som er inni.
Jeg sa det er kakao. Og det var døren. Unnskyld. Kan jeg please spise, kaptein? Å, Det var litt bittert. ja. Noen er rett som jeg fikk av Isak. Det er helt sikkert Jeg det hadde ikke noe sukker, skjønner du. Åh, Som kan brukte i du stedet. lage da? Pepper? Så det ble gjær i stedet for. Pep, ta den, du. Takk for maten, du. Oi. Det er din jobb, skalken, å lage mat. Ja. Mannskapet ikke blir syk av! Ja. Skal ikke den verste grisen Hva jeg noen gang har smakt. huleste er dette her? Åh. Det er kjeks med kjeks uten tilsatt sukker. Der, og jern. Jeg føler Du sa det var gjær inni skolken! Ja, det var, jeg måtte finne på en alternativ løsning. Er ikke pepper du har på da? Hør nå, viktig. Nei. Har du hatt noen kakelakker i han? Nei, Rotter? Rottehavet. nei, Brennmaneter? nei, hæ? Ok, vi er trygge fra den Rottelukt. syken. Rått. Nei. Noe slimete som du fant sprellende mellom gulvplanken. Jeg er Mennesker. ikke helt sikker på det var noe. Jeg hørte noe, så det var ploppa i vannet da. Åh, Åh, jeg tar en tur igjen. Men jeg var ikke helt sikker på hva det var, så. Jeg hørte i hvert fall noe som sa plopp, plopp, Skalken, plopp. Ja. du skal rydde opp alt dette. Og du skal kaste all den dritten på havet! Åh. Vent da, men hvorfor ikke Og det det er grunnen til at jeg tar med niste. Lagermann, Captain. kast opp! Allerede gjort det, Captain. Nei! Jeg sa Men, kast loss! kaptein, masse. kaptein. Ikke deg. Jeg bare slå på litt. Død og pi. Men den var jo bare godkjent av EU. Jeg skjønner ikke hvorfor. Å, jeg må stikke. Hvor er Mattis? Kom ikke. Kast loss! Jeg har ikke. Bra i sikte! Ja, nå ser jo det, ja. Vi har kjent det for en god stund, da. Men du må virkelig se litt nøye på det, skal jeg, Benjamin. Vent. Skal jeg si noe nytt? Men jeg prøver å se det før nå. Jeg ser det når jeg ser det. Mattis, Ja, ok da. la den sorte dame skinne. Dere hørte kapteinen. Nei. Nei, dere hørte ikke kapteinen. Da hørte dere meg. Ok. Det var at den sorte dame skulle skinne til vi kommer hjem. Riktig. Stå på nå. Han mener med alle sammen, da, Benjamin. Vent her. Det... Men det er oss, ikke sant? Isak! Ravn! Jeg skal ikke måtte Bedre bare oss. ned i bussa. Vent litt. Det har jeg vært lenge av det. Til gamle dager da jeg tenkte. Ok, det tar vi en annen gang. Ja, gikk det, ja. Og den har på deg. Skuta skal skinne, sa sabeltann. Få opp tempo nå, da. Hei da! Se, mitt hår vil og drives Se,
saver. Vann! Det var lava, la det Se se. alle Vask kjøkkenet ditt. Nei, vask kjøkkenet ditt. Eller kanskje billett. Ikke noe mer. Hva synes jeg så jeg? Hva? Hva gjorde du? Skalken. Jeg har ikke gjort noe. Hva er det du driver med? Har du drikket Hæ? til kapteinen? Ikke rødvin til kapteinen. Har du kjøpt drikket nei. til kapteinen? Jeg fikk Rødvin? rødvin fra Nancy. Han til gir tok- rødvin. Nei, jeg har ikke hatt noe rødne. Nei, det er noen som har tatt rødvin til kapteinen. Jeg er sikkert Pip. Nei, det var ikke meg. Det er jo han som drikker seg full på jobb, eller det er ikke sant? Pip, du er ikke stor i fare nå. Pep? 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 Pip, hva er det du spiser? Glemte du å spise? Hjem, Spise mer i dag? det usynlige land. Spiser du Abraham. tikka masala? Jeg spiser corn. Du spiser hva for noe? Cornflakes. Det er godt. Ok. Når du ikke spiser skalkensmak, må du spise cornflakes litt. Nå. Hjemme. Se hvor fint det er, liksom. Pip, ta landgangen. Ta Ta landgangen. landgangen. Nei, kan si noe. Slakken, vi kommer fram. Åpne den. Ta imot den eneste sanne konge på havet. Selveste kaptein Sabelton. Woo! Der var han, ja. Hei. Hvor? Kom med det, Åh. idiot! Au. Hengemann!
Sørg for at alt gullet blir brakt opp i mitt skattkammer. At alle kister og tønner og sekker blir brakt i land. Skal bli cap'n. Dere hørte hva han sa. Kom igjen. Men skal alle være med på det? Langemann? Alle tønner, kister og sekker skal i land. Riktig. Er ikke det litt for tungt for deg, Ravn? Jo, litt rart. Jesus. Jesus. Jeg gir seg. Det er så tungt. Ingenting her. Mattis, hvor ble av boka? Hvilken bok? Boka av alle tyskevisene våre. Det er mer, ja. Jeg trodde du hadde den. Nei, du hadde den. Hvor skal vi komme oss ut nå? Vi legger opp her. Sånn. Jeg heier min. Scheisse. Men da går jeg hjem og tar meg kveld. Snakkes. Godt okt. Har du senga Bang. di da tilbake igjen da? Nei. Da må du sove i bakken da. Isak, kan jeg sove hos deg? Jeg må ha en seng. Må sove hos noen. Jeg har ingenting her. Skal ikke stjale sengen min. Dessuten dame har jo seng. Du kan sove der nede. Og fant pyroteknikken. Hvis du kommer helt ned. Her. Jeg hører ikke hva du sier, Pip. Jeg fant den der Her kan du sove. pyroteknikken om Vær så god. det der showhistorien. Der, ja. God natt. God natt. Og snakkes. Ja. Men Benjamin, du har jo et eget... Ja, ok, greit. Han har jo et eget hus. Ja, han har ikke seng. Åh. Du skjønner, skalken tok den. Jeg skal ikke opp i tønna si. Skalken! Er du Skalken. inne i tønna? I himmelen. Skalken. Nå er den sorte dame tømt, Ja. Hei. Ja. inkludert byssa. Ja. Jeg tror det. Vi snakker om skalken om det. Han er inne i tønna hans, jeg tror. I tønna. Ja. Skalken er i tønna. Skalken. Den er større på innsiden. Langemann. Langemann. Han har drukket for mye. Langemann, jeg fant noe. Det er skalken sin mat. Æsj. Jeg fant det Nei! rottesuppe. Faen, det der var ut av mitt syne. Jeg kastet ut i vannet. Åh, Han har visst elendig. Er den sorte dame tømt? Ei. Usikker. Usikker? Jeg vet ikke om byssa, men da må du snakke med skalken om det. Jeg tok det verste ut, da. Heldigvis. Tror jeg i hvert fall. Men tar vi vask og Ligger en done? hel tønne full av gammelt brød her. Enda mer brød. Og gammelt kjøtt. Fisk. Apropos gammelkatten, vi fant en gammel boll med rottesuppe. Ja, jeg tok og hivet det på vannet. Ja. Rottekjøtt! Nei, Få den tønna der ut! Ei. Fjern hvert eneste gram rottekjøtt. Fy, det stinker der. Åh, Vent, Mattis, har du glemt å vaske doene, eller? Ja, men jeg blir så dårlig i ryggen. Jeg kan ikke drive og vaske do denne gangen. Det stinker der. Nei. Gud. Ja, fy. Alt for mye. Men den er også.
Det stinker der nede på Skalken! Jeg tror skalken har sovnet. Han er visst litt tett i pappen. Jeg tror han har drukket full eller noe. Jeg skal ta meg med skalken senere. Ja, Alt er tømt, Captain Ibison. da kan mannskapet få landlov. Hei. Kanskje jeg skal ha noen verktøy. Jeg skal gå til verktøyet.